Verdade, quinta-feira, hein? Por isso que a gente tá aprendendo. Dá uma hora aqui, né, pô? Tá bom, vi que tu me serve, né, Fé? Tá bom, gente, tem que passar, né? É. Nei, nå tar jeg pause til stedet, for jeg tenker litt hvordan jeg skal legge et arbeidsplan. Det tror jeg bare. Det kommer sikkert noe hjelp å få her, sier jeg. Stopper ikke. Og hjelper den lenger slik det var før i morgen. Jeg tror jeg... Ja, jeg vil takke meg litt her da. Oh, det var bra i dag.